Rosa strikkepodcast, episode 37. Det har vært en liten stund siden nå, men jeg har vært sørpå, vært mormor i en halv uke, så ja, kom hjem sent i går kveld. Så man er litt reisevill ennå. Det tar litt tid å reise. Men i hvert fall, navnet mitt er Gøli. Navnet Gøli betyr rose, derfor så heter jeg Fjellrosa. Ok. Jeg har vært litt og fått litt rann sommerfarge på meg. Det var kjempeflott vær sørpå. Det er sol, har vært i hele dag her også, men temperaturen er sånn cirka i hvert fall 10 grader forskjell, hvis ikke mer, så det er ikke det samme. Ja, det har skjedd en del siden sist da, faktisk. Jeg hadde besøk, jeg tror ikke jeg har snakket om det. Jeg tror jeg har hatt besøk, ja, fra Vestlandet. Jeg har vært på et strikketreff. Ikke skal snakke så veldig mye om, og så har jeg truffet strikkevenninne sørpå når jeg var der. Jeg kommer litt ut av hvor mye jeg har visst frem og ikke, men jeg har linet opp litt her da, så får vi se. Om vi har snakket om det før, så kommer det nå igjen. Ingen skade skjedd, vil jeg tro. Men i hvert fall, jeg har på meg noe som er varmt. Det er den som jeg tenkte jeg egentlig skulle bare teste ut hvordan garnet ville bli sammen med mohair. Den her mohairen som ikke vises helt som den skal, for på skjermen så ser den veldig rød ut. Den er ikke veldig rød, den heter granateple, så jeg trodde den skulle være veldig rød. Men den er ganske oransje egentlig. Den holdt jeg sammen med den Knitting for Olives sin granatepple da. Jeg holdt den sammen med tynt sokkegarn fra Fortuna som hette Heggelukta om morgen. Og som sagt så synes jeg det ble så fint sammen at da ble den prøvelappen til en topp. Men jeg hadde jo bare ett nøste med Heggelukta om våren, så da tok jeg et annet nøste som jeg hadde fra Fortuna, som heter Gruvfolkets jul. Jeg følte at det var akkurat det samme som Heggelukta, bare at den her ikke hadde de her neonrosa spettene i seg. Så aller øverst her så, så er det med en del neon rosa spetta, det gjør ikke nederst, men allikevel så synes ikke jeg at det vises. Jeg brukt pinne nummer 2,5, så det har tatt en evighet og litt til, føler jeg. En vrang og en vridd rett. Kan du rise meg opp? Så, sånn en, så opp med her, så er det en raglan. Jeg har en liten i-cord kant rundt der. Rundt her har jeg ingenting. Det følte jeg var finest. Og så har jeg noen felt med glattstrikk i siden. Så den ble mer og mer mindre ribb da, fremover her. Og det gjorde at den fikk en A-fasong faktisk. Så jeg ble veldig fornøyd. Den er sånn, skal liksom være litt midt på det her da. Men og nederst er det en ribbkant igjen da, og en i-cord avslutning.
Jeg ble veldig fornøyd egentlig med den her. Jeg vet ikke om dere ser hvor hen. Jo, nå på kamera så ser jeg hvor man har byttet. Men i virkeligheten, altså sånn live da, så ser ikke du egentlig ikke hvor du har byttet nøstet hen. Men det vises jo på kamera, ser jeg. Men ikke, det har ikke noe å si. Og det er her. Byttet er her. Så herfra ned så er det 50 gram nesten da, fordi at jeg har igjen 54 gram av det her nøstet her da. Og jeg har igjen 8 gram av nøstet nummer 3 på mohairen da. Og pinne 2,5. Så den her var litt varm, kjenner jeg, men jeg tror det blir ganske greit. Jeg er veldig fornøyd i hvert fall med prøvelappen min, for å si det sånn. Så det er en av de ferdige tingene jeg har gjort på de her 3 ukene. Skal vi se, jeg har... her, ja. Sist på den her... siste episode, da presenterte ikke jeg den her jeg hadde på meg da, så veldig inngående. Det her er en topp som ble til fordi at jeg har strikket et skjørt som heter Josefine. Det mønstret ga jeg ut, husker ikke jeg ga det ut, men jeg strikket det i hvert fall i 2015. Og den hadde sånn fint mønster nederst på skjørtet. Så denne kanten er ned på skjørtekanten også. Så tenkte jeg at jeg har lyst å lage en topp som passer til det her skjørtet da. Jeg begynte med denne i fjor sommer. Og da var jeg faktisk en 7-8 centimeter mindre i omkrets på kroppen min. Så den her er blitt sånn ganske akkurat, men den blir fin på allikevel da. Jeg strakk den ganske mye, så den har fått litt sånn klokkeform nedpå. Det jeg gjorde, det var at jeg la opp med en estisk flette, som da er bortover her. Det er jo en liggende rett omgang på en måte. Og fordi at jeg har strekt den så veldig, så ser det ut som det spriker ganske mye her, men det ble noe sånn. Fordi at denne mønstret her må strikkes den veien, altså. Jeg vet ikke hva det skal holde, men i hvert fall så må det strikkes denne veien her da. Derfor så la jeg opp først med estisk flette, strikket den ned, tok opp i den estiske fletta igjen og strikket opp. Den har lugget over et år fordi at jeg visste ikke helt hvordan jeg ville ha og brystpartiet da. Jeg hadde egentlig tenkt å ha en sånn innfelt over brystet på en måte, sånn at den ble mer som bikini-følelse, skulle jeg si, med stropper, spagatti-stropper. Men så ble det den her i stedet da, og det ble like så fint. Det er V-utringning på ene siden, så kan du faktisk ha den snuen og ha den på andre siden, og da har du en rund hals. Så den er egentlig tosidig, skulle jeg si. En avfelt, veldig liten i-kord rundt alle avslutninger her da. Synes den ble veldig fin. Dette mønstret synes jeg er så lekkert. Så det der er Josefines topp. Om jeg kommer til å skrive mønster til henne, det vet jeg ikke helt, men skjørtet er i hvert fall ut på Ravelry.
Jeg har testet og ut et nytt garn for meg i fjor, da, som er Merci fra Filcolana. Skal vi se om jeg skrev ned hvor mye jeg hadde brukt. Ja, 115 gram hadde jeg brukt i denne. Da. Jeg synes den ble ganske fin. Så se om jeg finner et bilde der nede på meg. Da. Men hvis ikke, så ser dere den på meg. I forrige episode så satt jeg jo med denne på meg. Jeg har ikke så veldig mye strikket av sommertopper. Jeg vet ikke, kanskje det er fordi at sommeren i Trøndelag er som regel ikke noe å skryte av. Så jeg har ikke holdt på å strikke av så mye sommertopper. Så det var ferdig objekt, ja, og denne var ferdig. Og så har jeg Arikke skylt og blokka denne her, men nå er skulle jeg si rosa sky, ja, men altså, jeg vet ikke helt. Den er vanskelig å vise frem, føler jeg. Men denne er ut på teststrikk nå, og skal komme mønster. Jeg hadde egentlig tenkt at jeg skulle bare regne gjennom for å få mønstertekken til å se over og rekne på det og gi den ut. Men nå har jeg gått et skritt å gå tilbake til det her med teststrikking da. Så jeg har fått ganske mange som skal teststrikke opp til de største størrelsene. Jeg har de aller største størrelsene igjen, så hvis du har lyst til å teststrikke og du har oppi 100 og hva vi så, har jeg ikke fått meg her nå, skal vi se. Nei, jeg har ikke her. Jeg kan skrive opp hvilke størrelser jeg mangler til da. I hvert fall de største størrelsene. Det er lace-mønster ned på ermene. Jeg har en lace helt nederst. Ellers er den glattstrikka, og den har en liten V-hals. Ikke særlig djup utringning, men litt rann. Så da ble jeg ferdig med den. Rosa sky da, kanskje. Vet ikke om den kommer til å ha helt lilla sky, eller om hva den skal gjøre. Jeg sa lilla sky fordi at den føltes ut som at den var veldig lett. Og den var veldig god og mjuk å ha på seg. Så nå er endelig den rosa utgaven min også ferdig da. Og den veid. Skal vi se om jeg har skrevet opp det da. Jeg tror den veid 330. Det er rundt, eller 230, ja, 230 gram var det, 230 gram var det, ja, 230 gram, ja. Det er altså Knitting for Olive da, Merino, og Knitting for Olive Silk, Silk Mohair, i fargen Ballerina, den her da. Den forrige var jo i hvit merino og lilla mohair. Derfor det ble en lilla sky. Yes. For dem som lurte på fargen på Mercien her, så er det fargen som heter Tom Collins. Så når jeg var sørpå, så hadde jeg fått en pakke fra Magiske Masker på mer av den her. For jeg trengte jo mer av den her mohairen for å gjøre ferdig den her. Da hadde også den her Peer Gynt, tynn Peer Gynt, vært utgitt. Så da tok jeg med noen nøster derfra. Jeg kan vise dere det med det samme nå da, kanskje. Det er i hvert fall denne her, som da er farge nummer 1021. En slags grå, grå farge. Jeg testet ut å strikke et par votter, så det har jeg gjort når jeg var sørpå. Helt vanlig glattstrikket votter i Peer Gynt, og de her gule stripene er arvetta.
Og så testet jeg ut å brodere. Helt random. De ble ikke så veldig fin. Men jeg har nå prøvd i hvert fall å brodere noen blomster på våttene mine. Om det blir blomster på andre våttene, det får noen tid å vise. Men jeg har i hvert fall prøvd ut det da. Så det var litt skøy. Men de her, altså jeg herder jo ikke. Herder jo egentlig ikke å strikke sokker heller, men jeg herder i hvert fall ikke å strikke våtter. Men det har nå vært et par. Jeg strikket, det var så fort strikket altså. Strikket på 2,5 pinne. Da med tynn pergunt da. Og skal vi se om jeg har... Her er det jeg har igjen av det neste. På et par våtter til meg selv. Jeg har ikke veid det her nøste, det som er igjen nå da, men det er noe igjen etter han. Det er 205 meter på 50 gram. Det ble helt enkelt å greie våtter. Så det har blitt litt ferdig i det siste da, i hvert fall, om ikke annet. Selv om jeg har vært ned til barnebarna mine. De var jo i barnehagen i uka da, men på helg så var det vanskelig å få gjort noen ting da. Så har jeg ja, de her bembesokk. Vi har jo den her samstikken, 52 weeks of sock. Det var jo min tur å velge mønster, og jeg hadde jo blingsa litt da. Jeg hadde jo trodd på en måte at folk som ville være med i samstrikken hadde fått tak i boka. Når jeg kikket etter mønster, så det ut som jeg fikk opp det her mønstret på, eller den her sokken fikk jeg opp på Ravelry, så jeg så ikke noe mer på det. Men det var jo link til boka, og ikke selve single-mønstret. Derfor valgte jeg det med jord da, på en måte. Men det er jo økonomisk mye likere å kjøpe boka enn å kjøpe ett og ett mønster. Har du vært med på alle fire nå og bare kjøpt mønstret, så har du hatt boka for lengst. Men i hvert fall, jeg valgte bembesokk fra Dawn Henderson. Så her er min utgave. Jeg husker ikke fargekoden på akkurat de her nå, men det kanskje jeg kan lete opp. De er ganske... Jeg synes det var veldig ålreit med et sokkepar som bare var vrang og rett maska. For det er jo det som er mønstret på en måte. Vrang maska. Vrang og rette maska. For dem som ikke hadde boka da, så valgte jeg jo et bonussokkemønster som heter Elveslippers, som da er blitt lansert i en liten videosnutt som jeg la ut for en liten stund siden. Yes, det var alle tingene jeg hadde ferdig da, i hvert fall. Jeg har vært på Østlandet, som sagt, i en og en halv uke. Jeg kom hjem i går kveld, ja. Men allikevel så har jeg fått gjort en del. Jeg fikk jo gjort ferdig den her, og så har jeg gjort ferdig den rosa genseren. Det var ikke så veldig mye igjen på den, ja, men allikevel, det skal noe gjøres. Jeg har strikket de våttene, og så har jeg strikket litt på den her genseren her. Her er det jo hvitlamme, luksusmerino med silke i borden. Jeg har holdt den dobbelt, for den er veldig tynn. Det er jo et nøste med 600 meter på 100 gram. Så da holdt jeg det dobbelt i vrangbråtet. Og så er det her et garn jeg kjøpt på Midtnorsk, eller jeg fikk det på Midtnorsk i hvert fall. Altså jeg fikk ikke, men jeg fikk det levert på Midtnorsk. Fra Mods of Color. Så jeg har strikket opp til der jeg føler ermene skal komme.
satt dem på maskevajer, og så har jeg begynt med ermene. Og siden jeg da har et nøste, jeg har to nøster med dette her garnet fra Moods of Color da, så skal ikke jeg ha, jeg skal ikke ha helt lange ermer, men jeg kommer til å ha, skal vi se nå, jeg kommer til å ha ermene oppå sånn, tre kvart, eller hva de kaller det. Så her starter jeg med armene. Her også da, med hvitlomme helt nederst, og det svarte, svarte med neonrosa øverst da. Synes det var kult da, det garnet der. Husker ikke på at de hadde noen navn på det garnet, jeg har sikkert sagt det når jeg hadde... Jeg kjøpte inn, men det her er i hvert fall fra Moods of Color. Kjempekult. Det er veldig, veldig glatt, så egentlig så skulle jeg vel strikke med bambuspinner som folk anbefaler når, når det er noe glatt garn, men det ble ikke... Jeg tror ikke jeg har noen sånne pinner noe lenger heller. Usikker. Men i hvert fall ikke så veldig langt igjen på den, ja, vil jeg tro. Det var den. Jeg har startet på noen sokker i skikkelig friske farger. Oransje og gult. Oransjen er farge 365, og den gule er 196. Tror du det var en av arvetene jeg kjøpte når jeg var på Unikarn i Trondheim en gang i sommer eller nå? Ja, nå har jeg trekt ut pinnen. Det var smart. Ja, ja. I hvert fall, jeg strikker den fra tåa opp, og har startet på utfyllingen til kilen, da. Så her er det bare, den oransjen er glattstrikket, den gule er noen felt med vrang, og noen felt med glattstrikk oppover. Så de her blir til mens jeg strikker dem, på en måte. Jeg har også, skal vi se, jeg har også strikket et sokkepar i, der jeg kan bare vise fargene. Det er den blåen der, som heter 270, og så er det marsipan 977 da. Fordi, jeg har i hvert fall sendt et, sendt inn et forslag da, på betale forfra, 52 Weeks eller Lene Magasin, søkt etter nye design til bok nummer 2 i den her 52 Weeks of Socks bøkeren, skal komme ny igjen til våren. Så de søkte etter nye mønster, og jeg råstrikka, for jeg fikk ikke vite før begynnelsen på august, og fristen var 14. august. Da tenkte jeg det hadde vært kult å prøve, og i hvert fall sendte inn forslag da. Så jeg råstrikka på et par, og har sendt inn forslag, så jeg venter på å få svar da. Jeg har ikke noen forventninger på å bli trekt ut, men jeg synes det var bare artig å prøve å... sende inn i hvert fall. Så de sokkene kommer jeg til å vise senere. Hvis de ikke blir trekt ut, så viser jeg dem jo før. Hvis ikke, så må jeg kanskje vente boka kommer ut da. Det vet jeg ikke. De hadde ganske strenge regler innpå her for å vise frem. Men i hvert fall, dere var fargene da. Og det var i hovedsakelig en herresokk jeg har strikket da. Det kan jeg vel si. Yes. Jeg har brodert en del på den jeg skulle starte på, som jeg fortalte om, Afternoon in London. Nå husket jeg på meg i hele tatt og visste at jeg har startet på det her. Jeg husker ikke. I hvert fall. Jeg gjorde jo ferdig det der med bildet fra Paris, og nå har jeg startet med det her fra London da. Dere ser jo det er forskjellige sånne ting fra London.
med buss og Buckingham Palace, Big Ben og telefonkiosken og forskjellig. Så jeg startet rett oppom Paris og tenkte at jeg skal ha dem sammen. Jeg kan i hvert fall vise, om jeg har visst starten på det, så får det nå bare være her. Har nå i hvert fall kommet et stykke på vei. Vi får se, hvordan skal man vise frem sånt her da? Så langt har jeg kommet da. Så hele bredda på eneste jeg har igjen er å gjøre denne her Buckingham Palace, fordi at jeg gikk tom for brunt garn. Så her bortpå skal hele det her gjære her, og Buckingham Palace kom da. Og det var det her brune fargen i gjæret jeg gikk tom for. Så langt kom jeg da. Skriver London. Og for dem som ikke har sett Paris, så kan jeg vise frem det også da. Littere en broderi blir det jo herfra da. Jeg føler at jeg må gjøre littere en brodering, og jeg liker veldig godt det også. Men jeg startet med det fordi jeg begynte å få så veldig betennelse i skuldra mi, at jeg måtte finne noe annet å gjøre som pause fra strikkinga. Det var derfor jeg begynte med brodering igjen. Jeg har jo holdt på med det for mange, mange år siden, men ja, i den serien kan jeg nevne, hvis det er flere som har lyst til å se på dere der, i den serien finnes det bare 4 byer så langt jeg vet, og det er Paris, London, New York og Roma da. Jeg har ikke vært i New York eller Roma, så de blir ikke brodert akkurat nå i hvert fall. Jeg håper at det kan komme København eller Dublin eller Berlin eller noe sånt, men vi får se. Føler jeg episoden her var veldig ustrukturert, men det får bare bli som det blir. Trenger ikke å være så veldig etter faste former bestandig vel. Ja. Det hadde jeg snakket om, ja. Ja, det med sokka, ja. Jeg kan jo ta det med det samme da, det med sokkene. Alle har vel kanskje fått det med seg nå da, at jeg har en sånn innsamling av sokker i dem som har lyst å legge inn alle par sokkeparene de strikker i 2022. Legg dem inn på Ravelry i gruppa mi under sokker 2022, så er dere med i trekning på en svær garnpakke. Det er helt random hvordan farger jeg plukker ut, men det blir arvetta, og det blir long yarns, ja vold. Det her nøstene med en sånn liten baby inni, som jeg bruker å kalle det. Et lite sånn forsterkningsnøste inn i nøste. Jeg har ikke vært noe sånn påpasselig på hvilke farger jeg plukker ut når jeg ordner den pakken da, og det vil bli så det tilsvarer et nøste per måned. Det vil si at den pakken vil bestå av 12 nøster med arvetta og longyarn da, til sammen 12 nøster. Siden det nå har kommet inn over 500 bidrag, så tenkte jeg at jeg skulle være så real og spørre på, eller å ordne det sånn at vi fikk flere gevinster på en måte da, at det har vært artig at kanskje flere enn bare den hovedgevinsten med alle de her sokkegarnene, at jeg skulle trekke ut flere som vant noen ting da, siden det var så mange som har lagt inn i sokker 2022.
Jeg har fått tilbakemelding om at det var mange som ikke, eller noen som ikke syntes at det var ålreit at jeg spurte på premia, faktisk. Og da må jeg bare beklage. Andre igjen syntes at det var greit, og noen har sendt meg faktisk gevinster så jeg kan ha bort i, eller gi bort i den 2022-sokke. Hva jeg skal kalle det da, det er jo ikke noe samme strikk. Men i hvert fall det som jeg prøver å si da, er at noen synes ikke det var greit at jeg spurte på gevinster, for jeg spurte jo i forrige podd om det var noen som hadde noen ting de kunne avse av, som gi bort i denne gevinsten til denne utloddingen da. Så jeg må bare beklage hvis det var noen som ble fornærmet eller truffet av at det ikke var greit at jeg spurte på om noen hadde noen gevinster. Men sånn er det. Det er ikke alle man kan gjøre til laks ved å ordne og arrangere ting, eller å, ja, hva skal jeg si? Jeg vet ikke. Jeg blir litt tom for ord. Men i hvert fall, jeg må takke dere som har vært så snill og gi meg noen ting jeg kan gi bort. Jeg blir litt rann sånn bråk med papir. Anne Hognaland. En sjåer som har vært så storsinnet og sendt meg to Socky Fine Superwash håndfarger. 200 gram med garn. Tusen takk, Anne. De var jo så flott. Jeg var jo helt, det kom to nøster med så flott et garn da, som jeg kan gi bort i, til gave til en av dere da, som har lagt inn i sokker 2022, faktisk. Jeg har også fått noen pakker fra Trude Laga Nordpå. Jeg skal ikke ta ut alle her nå, men jeg har 2-3 pakker her som jeg skal gi bort i gevinst til noen av dere på den samme giborten der da. Og så må jeg vise pose ifra noen jeg hadde besøk av her, siden sist jeg har podda, og det var Målfrid og kjæresten. Mannen, eller jeg vet ikke om dere gifte eller hva dere er, men i hvert fall var det veldig koselig. Dere hadde vært i Nord-Trøndelag på en tilstilling, og kjørte jo meg og natta over her til dagen etterpå. Koset oss med pizza og skravla. Det var som at vi har kjent hverandre aldri så lenge. Vi hadde jo aldri treftes, så det var jo kjempekoselig. Og da fikk jeg jo faktisk, gave. Jeg fikk den her for å gi bort. Ja, enten så blir det i sokker 2022 uttrekning av det også, eller så blir det i en annen gi bort. Men i hvert fall den her fikk jeg av Målfrid. Hun har podcast, Maramso 1. Og så fikk jeg velg meg ut en som jeg kunne ha selv, og da tok jeg den her, som var litt kul med litt sånn vintage, litt retro greier. Made with love, homemade, og lappen til Målfrid da, Maramso 1. Tusen, tusen takk! Kjempekoselig! Ja, og det kan jeg si at jeg traff jo Trude i Laga Nordpå. Alle sammen kjenner Trude nå. Vi er på internettet, gjør ikke vi det? Hun gir jo bort så det griner etter. Jeg skjønner ikke at den businessen hennes kan være noen lønnsom, for å si det sånn. Hun er så gammel, hun gir jo bort og gir jo bort. Jeg traff henne faktisk på en strikkekafé som vi har jo treftes noen ganger nå i Trondheim. Og med det samme når hun kom ned herre gangen, så treftes vi i hagen til Britt Arnhild. Hun har jo en podcast.
Men vi var både podkastere og ikke podkastere som møttes der hos Britt Arnhild i hagen hennes. Hun har jo en fantastisk hage. Og det er mange som har snakket om akkurat den strikkekaféen, så det kommer ikke jeg til å si noe mer om, men tusen takk Britt Arnhild for at du åpnet hjemmet ditt og den fantastiske maten, og tusen takk til Trude som var så grei å bli med og sponse igjen, for det har du jo gjort før også hos meg på sånn der gi bort. Yes, da blar vi om enda i siden. Har vi kommet langt da? Halvtime bare. Det er vel jeg synes jeg har snakket i dag. Ja da, skal vi se. Da har jeg kommet til, ja forresten, når jo Målfrid var her da, så ga jo jeg henne en gave av noen garn som jeg hadde farget. For jeg hadde farget to sånne nøster som det her. For jeg hadde et par nøster med Fjord Fibers naturfarger liggende. Så jeg tenkte at det skal jeg prøve å farge på. Og jeg synes da de ble så fine. Så Målfrid fikk et nøste, så har jeg et nøste. Så tenker jeg vi finner et eller annet som vi kan strikke likens da, som vi kan bruke det her nøste her. Og jeg har kalt fargen bare for Filiose. Jeg synes det var passende navn. Det er farget med Rito Dye. Så det her spennende å se om fargen helst er inne i dette garnet. Da. Jeg er ingen garnfarger, altså. På ingen måte. Jeg har prøvd litt med rødløk, og jeg har prøvd litt med sånne rite dye, da. Men mest har jeg farget broderingsstoff, faktisk, på rite dye, da. Nå prøvde jeg med på garn. Det så veldig fint ut, da. Så dette ble kjempefint, da. Sjølskryt. Skal vi se. Når jeg var sør på nå, ja, så traff jeg Inge-Lise Rud. Hun, det er jo en del poddere som snakket om hun også nå, ikke i det siste, men i, ja, det kom ut feil. Altså, mange har snakket om hun da, for at hun er på veldig mye sånn strikkeretrit rundt om, og har selgt en del sånne prosjektposer som hun har skydd. Hun har kjempefine syvposer. Hun var jo her, vi for jo til Fosen treffer i lag, og den gangen så visste jeg jo fram en pose som hun hadde skydd som jeg fikk. Kjempegreier. Jeg traff henne, for hun bor jo på Østlandet, så jeg traff henne en dag når vi var sørpå. Så vi møttes på Metrosenter på Lørenskog. Og der var vi innom en plass som heter, jeg har posen her da, Garnpikene. Der var det noe garn der også, vet du. Og der kjøpte jeg, men jeg kjøpte ikke så veldig mye da. Jeg kjøpte noen strikkevajer, og så kjøpte noen arvetta i marsipan, og den grønne der. Grønnen har en 146, og så er den 977 da, marsipan. Marsipan er en anvendelig farge. Det er nesten så jeg sier at marsipan er nesten den samme fargen som 4078 i finull. For dem som er kjent med den. Litt sånn beige-aktig. Mange som bruker 4078 som en hovedfarge av finull faktisk. Jeg bruker 403 som er lysgrå da. Men mange liker den 4078. For dem som har sett den originale utgaven av Rauma-teppet, finull-teppet, altså Rauma-teppet i samarbeid med Aftenstrikk, de hadde 4078 som
hovedfarge. Så kjøpte jeg også mer av den her tynn pergynt. I 21-22 den der, og så var det den her 10-21 der. Men siden, de sier at tynn pergynt var en ny farge, jeg skjønner ikke det der. Jeg skal ikke partinummeret starte på 1 da. Men partinummeret her er jo på over 100 000. Så ikke vet jeg om det... Hvorfor det? Men i hvert fall her, tynn pergynt fra Sandnes. Utrolig deilig å strikke med. Det er jo ganske tynt, men det gikk veldig fort å strikke de vottene. Og for dem som ikke liker vanlig pergynt, så kan det være at dere liker det her. Jeg liker ikke den vanlige pergynt, i hvert fall ikke sist jeg kleip i det, for ganske mange år siden, for å si det sånn. Men nå likte ikke jeg fjenevull heller før i tida da. Og det elsker jeg jo nå. Så noe skjer med det garnet, ellers er det med de her fingrene. Man tåler litt mer rustikk garn, føles det ut som. Så var vi innom en butikk som heter Trådsnella på Lørenskog. Der fikk jeg tak i resten av dem her, så fikk jeg gjort ferdig den rosa sky. Knitting for Olive hadde de plutselig der. Og en del broderigarn da. For jeg tenker jo, jeg holder jo på å skal neste broderiting som blir sånn stort da, er jo den her, her. Det er den neste store broderiprosjektet mitt. Det blir etter den her London da. Så skal jeg starte med den her. Så nå har jeg samlet opp broderitråd. Noe hadde jeg fra før av, og så bare trenger jeg en farge til. Så har jeg alt sammen. Men når jeg starter med den, så kommer jeg til å vise den fargen da. For ellers så blir det så mye å vise frem. Anna innen brodering var jo, og noe som hadde kommet inn siden sist, var jo den her broderistoffet som jeg får fra Australia. Det har jeg også snakket om i hver podd når jeg får broderistoff derfra. Jeg får en gang i måneden, og da får jeg sånn der surprise me, altså jeg vet ikke hvilken farge som kommer for hver gang. Og denne gangen så var det et stoff som heter Storm. Storm. Ser du, det er håndfarget stoff da. Så det blir litt sånn der melert effekt. Og for dem som er inne på brodering så har jeg 36 count. Der ser dere det. Fox and Rabbit Storm 36 count. Jeg samler jo også på denne serien som heter A Year in the Wood. Sist så viste jeg frem den stygge ugla, hvis dere husker på den. Nå var det en mer, litt mer normalt prosjekt. Det er en hakkespett. Så det her er nummer 9 i serien da. I totalt 12. Her er vi vel på høsttema, tenker jeg. Ser noe sånn ut på trærne og sånt i hvert fall, som at det skal liksom være høst da. Så denne bildet er nummer 9 i serien. Neste bilde er nummer 10. Den har jeg sett bildet av hva det blir. Den blir kanskje med i neste episode, eller neste der igjen, vi får se. Men i hvert fall der er den der. Så når jeg har samlet, altså her er 9. 10, 11, da har jeg 3 stykker igjen etter denne da, så når det er... Når jeg har fått alle sammen, så skal jeg gå gjennom alle sammen, tenkte jeg, for å vise frem alle 12 bildene da.
kan jo være det noen som har lyst til å følge med på brodering også. For alt jeg vet. Jeg sier det nå i hvert fall fordi det opptar meg. Jep. Nå skal jeg tenke jeg skal ut på setra noen dager. Fordi jeg har et skulle ikke si overgangsvinduet, men i hvert fall, for jeg skal nedover til Østlandet igjen og passe barnebarna igjen fra andre uka på september. Så det jo en 2-3 uka, 2,5, 2, et eller annet uka imellom her nå da, og jeg har lyst til å på setra. Jeg helt syk etter å komme meg på setra. Jeg bruker jo å være der ganske ofte. Jeg har ikke fått det har liksom vært så kort i mellom periodene der jeg har passet barnebarna i sommer at jeg har følt at jeg har vært mer stress enn kos og forrige til seters. Fordi man kjører 2,5 timer for å komme dit og da føler jeg meg at jeg må ha litt mer enn bare et par dager liksom. Så nå føler jeg for å ta meg en tur om det blir imot helga eller noen ting jeg får se. Jeg må komme meg litt igjen. Og så skal jeg til setra, ja. Og håper at jeg får plukke litt bær. Jeg vet det kjempe mye kantarell der, men jeg helger jo ikke sopp. Så det jo ikke noen gang i at jeg plukker sopp. Men sånn det. Ellers planer i forhold til strikking da, så blir det jo å få ferdig denne kofta til pappa. Det gjenstår jo ikke mye i det hele tatt, men den har liksom sagt totalt stopp, og jeg skjønner ikke helt hvorfor. Jeg kanskje litt redd for at den er litt liten. Så kanskje det derfor, jeg vet ikke. Og en det, så må jeg bare strikke en ny igjen. Så skal jeg jo få strikket på de her ermene på den svarte her og få satt det sammen og gjort ferdig bærestykket. Det skal jeg gjøre, og så venter jeg inn en pakke fra Rito Hobby. Jeg tenkte egentlig at jeg skulle vente til jeg fikk den pakken, men siden jeg ikke vet om jeg er ferd på setra ganske snart, så tenkte jeg at jeg må spille inn allikevel. Men for nesten et år siden nå, så fikk jeg tak i en bok, da på e-bokform, altså på nettet. Den her Animal Friends. Det jo noen av oss på nettet og podderne som har strikket av de her kosedyrene. Nå så venter mine barnebarn så inderlig på å få de her kosedyrene sine, og nå har jeg spurte dem om hva de vil ha opp til flere ganger fordi at de har lyst på noen som jeg ikke har lyst til å strikke. Så jeg har håpet at de skulle bytte mening da. Men jeg hadde ikke gjort det selv. Men i hvert fall den til Oda er jo grei. Det den jeg musa. Kan jeg sikkert sette inn noen bilde. Den skal jeg strikke til ho pluss kjole og sko, tenkte jeg. I første omgang, og så vil Edvard ha ugla da. Det var den jeg ikke hadde så lyst til å strikke, men altså han hadde lyst på ugla, da må han få ugla. Og han ville ha i blå kjole, så skal vi se da, om han ombestemmer seg på det, om han vil ha genser og bukser i stedet eller ikke. Vil han ha kjole, så vil han ha kjole, så enkelt er det. Jeg har sendt etter originalgarnet til de her dyrene som er Sheppies, Katona og Stonewashed. Så det var ganske rimelig garn. Så da har jeg sendt etter en del av det da. Så det håper jeg kommer til neste gang jeg har fått det da. Det vil jeg tro for at det var kommet til Oslo nå. Yes, det har vært 50 minutter, ser jeg. Ja, jeg vet ikke. Jeg har ikke noe mer i boka mi, og da er det ikke noe mer å si, sikkert ikke. Jeg har ikke tenkt på noe samstrikka eller noen ting. Det mye samstrikka ut der. Jeg har litt
gående på Facebook I forhold til, jeg kan ikke kalle det for sjanslig, føler ikke jeg, men det noen månedlige greier I topp til tå. Jeg har mesterskapsstrikk som jeg arrangerer. Men ellers så har jeg ikke tenkt ut, jeg har en plan på noen samstrikkgreier når det nærmer seg vinter, tenker jeg. Da har folk mer tida, vil jeg tro, til å sitte inn og kose seg med strikkinga si litt mer enn nå på sommeren, kanskje. Så vi får si det sånn. Jeg har jo det her Rauma-teppet som strikken. Den har jeg nesten glemt av, fordi at jeg har ikke strikket så veldig mye på det selv. Men får komme I gang litt med det når jeg har fått ferdig jakka til pappa, tenker jeg. Yes, var det noe mer som skulle sies da, så blir det usagt, for det kommer ikke jeg på. Jeg har ikke skrevet noe mer ned I boka mi, så da får det bli sånn. Og så håper jeg du har en fin uke fremover, og august videre. Og ja, vi får si det sånn. Ha det bra så vel.